Jeg heter Harin Hurtig. Jeg studerer multimedieteknologi og design på UiA, og jeg er da leder for markedsføring. Som markedsføringsleder i Align så sørger jeg for at teamet fremmer organisasjonen, og at vi finner nye måter å få ordet om Align ut på. I hvert fall i markedsføring i år så ønsker vi å fremme at det ikke bare er verdens største ingeniørkonkurranse, men vi vil også sørge for at det er verdens største studentkonkurranse. Avdelingen er delt opp i tre deler. Foto- og videoavdelingen sørger for at bilder av organisasjonen blir gjort med kvalitet, samt som videoer. Så finner vi selvfølgelig nye måter å fremme organisasjonen på via lyd og bilder. Mens grafisk design sørger for all grafikk, både på nettsida og på posters og på litt forskjellig. Sosiale medier sørger for å fremme organisasjonen via nett, og sørger også for å ha regelmessige oppdateringer til sponsorer og til folk som følger Align. Noen utfordringer kan jo være da, ikke bare å få lys og lyd riktig, for eksempel i foto, men så kan det jo være i grafisk design og sørge for at fargene kan bli brukt på en ny måte. Organisasjonen blir fremmet på en litt mer spennende måte enn gjort tidligere. Dette har vi da jo gjort for eksempel med 3D-videoer. Ser ikke så mange andre former av studentlag gjør det. Altså, å være medlem i Align Racing så får du jo reell arbeidserfaring. Og dette er jo en fordel da, når arbeidsgivere ofte stiller spørsmål om hva din rolle var i Align Racing. Da. For vi liker å leke bedrift, så du får erfaring på hva du er god på forhånd før du går ut i arbeidslivet. Da. Utenom å bare konkurrere, så er det veldig kult å kunne reise til sånne her kjente landmerker som Silverstone og være på selve banen. Liksom, det er et stort privilegie da, som Formula-student. Det er mange muligheter. Du har jo fotografi, du har jo video, så har du grafisk design og sosiale medier, ikke minst. Mekanisk, elektrisk, om de liker å skru eller bare liker å se på Formula 1, så er det alltid en plass for deg på Align, uansett retning egentlig.